På femte ser vi at Ultra berger Lions. Men Simma har umulig for Lions. Håvard har en god posisjon for å plukke Ultra når han døpner fram. Selv da du fikk beskjeden, Håvard, så er du ikke med på det å få rett skudd Ultra! Ikke så bra oppfølt igjen etterpå, men er med over det rett etterpå. Er det ny Kines vi ser her? Altså, hvis vi får inn en opp norsk spiller til å ta fra på Kines-faktaen, da... På fjerde klarer K-Switch å holde ut. Og da blir det fem på tavla, hvis ikke K-Switch går full San Marino. Får faktisk med seg to. Det har sett det verre, men... Vet dere altså at når det er en AWP som sitter og venter der, og bomben er godt plantet, da... Er det en duell du skal se lenge mot? Det er det som er spinnet her, gutt. Den har en scope, da. Ja, sette seg i smoken da, og Syntex traff ikke første skudd, ikke andre heller. Åh, han får defusen! Det der er... Det skal ikke skje, faktisk. På tredje sikrer Kalsa seg et rykte som Gunslinger. Så prøvde jeg å få en Vitek Fletch med to raske. Så det var ikke å få med mer også, de kommer opp til... Duel Elite fikk jo for så vidt en liten endring på seg, de også, og sånn sett. Det var litt mer... Det er nesten bare armor penetration, ja. Ikke det som var den store endringen på duels, men han skal prøve seg, Kalsa. Og hvorfor ikke ta med samtlige fem vann og ace runde igjen? Klart er ust, ja, ja vel. Andre går til ZTK med denne 2-for-1-dealen. Dobbel scout, også i det så fikk jeg 4 av 1 i veggen, bare for å varme opp rett og slett. Får jo ett treff også. Og på bat, og får en dobbel hit! Hva i all verden, Sotka, er det du har poppet inn med av dop på ulike prestasjonsmidler? For det her er jo helt ekstremt! Og på første ser vi Aimkid i brutal nærkamp. På sin første nå i det Berserk tar løpende igjennom, men han venter så langt, og der venter første mann på nummer 2 også! Gidd ikke bare de andre som skal få være med på moroen. Må faktisk lade om åpne, få litt hjelp fra Fletch! Litt hjelp, sier jeg, det alle går fram med kniven også! Aimkid, ja, det er nydelig!